Piazza di Pietra og sporene i bakken. Mens Piazza di Minerva og Piazza San Ignazio var utformet etter sin funksjon, er Piazza di Pietra formet av det som ligger under bakken. Steinplassen, som navnet betyr, er smal og avlang og tegner opp et presist rektangel både i plan og høyde. Den ene langsiden domineres fullstendig av et romersk tempel med en rekke høye og hvite marmorsøyler foran en tilbaketrukket mørk vegg. Tempelet, som nå er Romas børs, ble innviet til keiser Hadrians ære i 145 etter Kristus. Det var opprinnelig frittliggende, lå på et platå og var omkranset av tilsvarende søyler som dem vi ser rundt det hele. Den tilbaketrukne veggen bak søylene er deler av cella, som var det indre rommet med keiserstatuen og som var helt uten vinduer. Fortsatt bruker vi ordet celle om lukkede rom, fortrinnsvis om dem som er laget for munker og fanger. Rundt tempelet lå det et peristyl, en åpen plass, som var omgitt av søyler omkring, som ordet betyr. Halvdelen av denne søylegangen ble brukt som fundamenter for de nye husene. Dermed var formen gitt. Piazza di Pietra ble en rettvinklet tarm langs tempelveggen, bestemt av antikken som lå 4 meter under bakken. Arkitekten i bakken. Tilfellet Piazza di Pietra er ikke noe unntak i Roma, snarere en regel. Som et skjult landskap er det sporene i undergrunnen som har vært byens hovedarkitekt. Ettertiden har bare fulgt dem opp, i bokstavelig forstand. Etter sammenrasningene som startet for alvor i tidlig middelalder, fikk bare noen av bygningene stå og leve videre over bakken, slik som Pantheon Colosseum og søylene mot Piazza di Pietra. Ellers må vi grave dypt for å se restene, som på Forum Romanum og keisertorgene. Men det kan man jo ikke fortsette med hvis det skal bli noen brukelig by igjen. Men hvordan kunne det ha seg at gatenivået steg så høyt, flere steder helt opp til 8 meter? Var det løvfall og søppel? 2000 år er lenge siden, og tenker vi over det, blir selv fjellene nedslitt og daler gjenfylt bare tiden er lang nok. Slik som de 7 høydene i Roma. I jernalderen sto de frem som presise platåer med stup imellom seg. Etter 3000 år med bebyggelse merkes de bare som myke dønninger under bilhjulene. Ja, selv i Oslo har grunnen hevet seg. I Rådhusgaten ned mot Operaen ligger de opprinnelige fortauene enkelte steder ca. 40 cm under den nye kjørebanen. Fortauene flankerer bygg fra begynnelsen av 1700-tallet, det vil si fra ca. 300 år siden, og da blir det noen meter av det hvis man regner tilbake til år 1, selv uten oversvømmelser og overbygginger. For Romas vedkommende er det nettopp dette som har skjedd. Millionbyen falt i grus etter barbarstormene, folketallet ble desimert, og nesten hvert år slammet Tiberen over det hele. Da byen sakte reiste ryggen igjen i århundrene etterpå, brukte man de eksisterende grunnmurene, fylte ut med ruiner og bygget oppå resten. Den slags blir det høyde av. Overalt i Roma skjedde altså det samme. Det nye modellerte seg opp av det gamle. Det som ble, dro veksler på det som var, også som bilder på historiens fortellinger. Piazza di Pietra endte som en fortelling om adelen og dens behov for å vise seg. Men det var en forståelsesfull stesønn som startet det hele, flere meter under brosteinen. Forplassen og fjærpynten. Piazza di Pietra fikk sin nåværende form på 1700-tallet, da alle småhusene over peristylrestene ble bygget opp til samme høyde som tempelveggen. Som en avlang skoeske ble plassen omgitt av stramme boliger for alminnelige folk, med dører direkte inn til etasjetrappene, men med ett unntak. Det er det lille adelspalasset som troner i kortenden. Palazzo Cini, som opprinnelig er fra 1500-tallet, dominerer med en stor portal med balkong, og over taket bak fasaden stiger den åpne belvederen.
Den var en høy paviljong for vakker utsikt og sommerdrinker, og var adelens erstatning for middelalderens forsvarstårn. På 12- og 1300-tallet kneiste disse tårnene over hele Roma som en nålepute av potenssymboler for adelig maktbrynde. Da pavene fikk overtaket på 14- og 1500-tallet, var det forsvarstårnene de gikk utover. De ble snauhugget eller revet nesten alle sammen. Men adelen kunne liksom ikke dy seg, et slags tårn måtte de ha, og da ble det bueraden i Belvedere som fikk erstatte skyteskårene i løpegangen. Slik er det lille Palazzo Cini som behersker steinplassen, og har omgjort den til sin forplass, med de mektige keisersøylene til den ene siden som kledelig garnityr. De enkle fasadene rundt resten av plassen fortoner seg som boliger for leilendinger under hovedbølet, selv om de antagelig slett ikke var det. Som den eneste av beboerne på plassen kunne baronen trille ut av sin portal med kusk og høy fjærpynt, eller bli hyllet fra balkongen rett utenfor ballsalen. Mens fruen satt i Belvederen og hadde overblikk over det hele med et vinglass i hånden. Svigermors drøm. Antikken under bakken forteller en annen historie. Keiser Hadrian, som tempelet ble bygget for, er portrettert med en byste i et vindu mot plassen sammen med en modell av anlegget. Keiseren skapte mote med skjegget sitt etter at romerne i århundrer hadde vært glattbarberte. At han også hadde tettstilte øyne og en strek til munn var selvfølgelig vanskeligere å etterligne. Keiser Hadrian regjerte i 21 år, fra 117 til 138, og var over halvparten av tiden på rundreiseimperiet. Han var rastløs og kulturhungrig og ekstremt interessert i alt som var gresk, noe som også kan forklare det filosofiske skjegget. Han diktet og musiserte og var hobbyarkitekt i tillegg. Pantheon, flere templer og hans egen villa kan visstnok tilskrives ham. Hadrian var altså glad i både det ene og det andre, også vakre gutter, i tillegg til Matidia, moren til hans kone, som han for øvrig ikke kunne fordra. Da den lojale adoptivsønnen Antoninus Pius bygget tempelet til sin fars pris, la han det derfor ikke hvor som helst. Det ble plassert vegg i vegg med Matidias tempel etter at Hadrian selv hadde opphøyet henne til gudinne flere år tidligere. Slik har det seg at Piazza di Pietra nok er et uttrykk for adelen på 1700-tallet, med forplass og fjærpynt og frue på taket. Men like mye minner plassen om en mann som vel er den eneste i historien som har guddommeliggjort sin svigermor. Vi beveger oss ut av plassen og inn i gaten i hjørnet mellom tempelet og Palazzo Cini. Vi tar første vei til høyre inn i en trang gatestump. Denne gaten åpner seg plutselig mot et firkantet plassrom som stiger opp mot obelisken og den brede paradeplassen foran Romas parlament, Palazzo di Montecitorio.